Å komme til fotball, det ikke for alle. 2x45 minutter med Champions League, det kan knekke selv en voksen mann. Blod, svette, tårer og malplasserte fakta. Hjertelig velkommen til Old Trafford og Manchester, byen uten et eneste tivoli. Det handler om å finne det ekstraordinære, fordi der hjemme, de skjer jo det samme som her skjer, og da må man krydre med språklige bilder. Hvis Gareth Bale hadde drevet en hattebutikk, så hadde den gått med dundrende overskudd, for i kveld så sitter alt perfekt på hodet. Innleggsfoten til Carrasco, ja det er litt som et FAP-julebord, for i kveld er det mange som går langt over streken. Jeg uttaler konsekvent alle navn feil. Erik Bailly? Erik Bailly? Du hører forskjellen? Da føler folk seg smarte. Beklager, men nå begynner det en ekvadoriansk første divisjonskamp her. David De Gea? Angel Di Maria? Så er det Edinson Cavani da? Her på Old Trafford. Theater of Dreams? Jeg kan ikke lese. Dette er bare farga på et ark. Bryt alle reglene. Gi beng i normal setningsoppbygging. Hva gjør du der da? Det kan du gjøre alldeles meget bedre på Pogba. Ikke ueffent, det er alldeles for effent. Juani Turbe er jo Premier Leagues Gandalf. Jeg liker West Ham som jeg liker kebab. Alt på, uttatt Moyes. Som kommentator som har fått satt ord på følelsene til spillerne. Og Gareth Bale er ikke fornøyd, kjefter litt på Godin. Sier det der, det gjør du ikke igjen. Hadde vi vært i Wales nå en sen lørdagskveld, Diego, ja da hadde du ligget langflat med nesa i asfalten i en av Cardiffs bakgata. Fotball er viktigere enn alt. Jeg sitter på masterclass. Viktigere enn skoleavslutning. Det er god, jeg kan handle. Hva skal du ha? Viktigere enn konfirmasjon. Mitt navn er Roar Stokke, og dette er min masterclass. Er vi ferdige da? Jeg må hjem og rekke en andre divisjonskamp. Det er Mjøsa mot Follo. Der går han, og han får gå så lenge han vil. Det er ingen tvil om.